Ah!
an! Thank you.
Mama. Sulay din ako. Jeg gjorde dette for deg. Du må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Følg stedet. Du må overleve. Jeg trenger deg, mamma. La meg bli med. Du må fortsette fremover, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Millioner av liv ligger nå i dine hender. Ta vare på datteren min, Solveig. Hun er yngre enn hun tror hun er, og hun er bedre enn hun aner. Livet hennes og livet til alle våre barn er avhengig av at vannet aldri må Tyskland. Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. De har mer tungtvann ved kaien. Jeg må ødelegge det før båtene kaster loss mot Tyskland. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Det finnes ingen motstandsbevegelse, mamma. Det er bare meg.
Rapporten nevnte noe om et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Ich konnte nicht widerstehen, also ging ich hinein. Es war so lange her, dass ich Obst gegessen hatte, dass ich an nichts anderes denken konnte, als an die Dokumentene nevnte noe om under bakken. Yeah.
Ødelegger alt. Ok, to igjen. Thank you.
Motor verbrennt. Der ist witzig, Kumpel. Moment mal. Was war das deiner Meinung nach? Dann finde raus, was es war. Der er kaien. Tyskerne oppover tungtvannet der.
Herr Leutnant, wissen Sie eigentlich, wie man ein Arschloch neugierig macht? Nein, wie denn? De tønne der.
på. Det var alle. De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Hölle! Helfe raus!
Det er mer igjen. Jeg må komme meg inn i bunkersen. Rückzug zum Bunker! Wir müssen das schwere Wasser wegschaffen!
Alle skal til Tyskland. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Det en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Halt! Kein Schritt weiter!